Nei, det vi skal I gang med nå tror jeg litt sånn Trygves ønskedrøm. Vi skal ha en fin avslutning på dagen når det gjelder disse øktene her, så skal vi jo ha en kvelds- og nattøkt senere I kveld. Men jeg vil da bare starte opp med å introdusere de som nå skal fylle denne sofaen og stolen. Og da tror jeg vi, Trygve, at du tar med deg damene opp. Så stig på, da det da Trygve som har med seg tidligere partileder Anne Enger og Åslaug Haga. Og så skal det ledes av Anne Grosvold. Hjertelig velkommen. Ja, vi må jo ha deg I midten. Vær så god, Anne, da ordet ditt. Du, altså, så stas det må være partileder her, da. Veldig hyggelig. Hver dag når du kommer på jobb, så det stående applaus. Ja, ja, med Stortinget, og det ikke helt så... Det mye energi I en sånn sal. Ja, jeg hører jo det. Vi har jo ikke fått... Jeg kom jo for 3 minutter siden, så vi har ikke fått snakket så mye om... Hva vi har tenkt å snakke om, men nå har jeg lest sosiale medier og avisdekningen som dette partilandsmøtet har fått. Og det jo nesten som man angrer på at man ikke medlem. Hvordan vil dere oppsummere dette landsmøtet? Jeg har lyst til å begynne med deg, Anne, så langt. Ja, jeg kom her I går, I går kveld, og har vært her I dag, og jeg må si at jeg gleder meg over å se så stort møte, og merke stemningen. Det så sin sak, men jeg gleder meg også over alt det dere sier, de talene jeg har hørt, det som blir sagt her, og jeg kjenner det igjen. Det akkurat som partiet tro mot det som vi jobbet med også på 90-tallet, Og det også masse nye folk her, og jeg vet jo at året går. Jeg var på Vårslepp I Senterungdommen for noen uker siden, og da spurte jeg om det var født før 1994. Men det var jo mange som ikke var det, selvfølgelig. Og det liksom, det min nære fortid. Sånn at tiden går. Det vår nære fortid, rett og slett. Ja, det riktig. Men og det skal vi snakke litt mer om. Ja. For der sitter jo folk her som ikke husker den kampen så godt. Ikke sant? Ja, for dere jo også et ungt parti. Åslaug, når kom du til landsmøtet? Hvor mye har du fått med deg? Nei, jeg kom hit sent I natt og kom rett fra Singapore og Manila. Og komme inn her og oppleve den stemningen, altså da et hvert jetlag bare forsvinner umiddelbart. Så det fantastisk å oppleve. Og også se Grommegutten I full stil, det fantastisk, Trude. Og du har et fantastisk team. Det bare en ren opplevelse å være hos dere. Jeg må spørre deg også hvordan du oppsummerer det, Trude. Ja, jeg synes det har vært litt dårlig stemning, egentlig. Det har vært litt krevende og litt kritisk. Nei, det har... Nei, det har vært veldig hyggelig. Og det som så fantastisk, synes jeg, da, det jo det at du kjenner seg på lagfølelsen. For det partiarbeid lagarbeid. Og det mange I hverdagen som jobber litt her og litt der. Kanskje noen ganger synes at du kan føle at den litt alene også. Jeg får ikke til å føle det, for det så, på Stortinget så det alltid et fellesskap. Men når vi da møtes her, så kjenner jeg så styrken I laget. Og det en utrolig energi. Påfyll, rett og slett. Og som avisleser nå, så kan du nesten få inntrykk av at dette her noe, denne oppblomstringen til Senterpartiet, den har skjedd nå liksom, de siste 3-4 ukene. Det jo ikke riktig. Senterpartiet har jo, som Hanne Skartveit skriver, stått ved den samme ideologien, så dere bygger jo på skuldrene til alle de som har etablert dette før dere. Ja, jeg tror jo det som har vært liksom, tankegangen vår de siste årene, at vi skal være stolt av vår egen art. Stopp. Og at det her som blir brukt som fordommer mot oss, egentlig styrken vår. Ja. For eksempel når noen prøver nedlaten å si at ja,
Det jo så utrolig mange bønder som stemmer Senterpartiet. Ja. Og i stedet for å se på det som noe negativt, så det jo egentlig bare helt fantastisk at kanskje 70-80% av landets matprodusenter stemmer på oss. Da må vi gjøre noe rett. For det vil jo aldri gå mot å spise mat. Og det, så den stemplingen som vi har fått, tror jeg egentlig en kjempefordel, for det gjør at vi også troverdige på for eksempel på mat, da, som noe alle opptatt av. Alle dere tre snakker om partiet og om fellesskapet med en sånn nesten forelsket glød. Dere gjør det. Og for deg, Trygve, så var jo det en helt konkret forelskelse. Når var det du ble gærne til Anne? Anne var jo drømmedamma mi, så at, det første gangen jeg var der. Nei, det var 12-13, tror jeg. 12-13, ja. Ja, jeg hadde veldig sans for denne kvinnen, da. Og så hadde jeg noen veninner og skjønte at hver gang jeg hørte med Anne Enger, så fikk jeg stjerner i øynene, så de kom seg til Oslo, og på en eller annen måte så klarte de det sikkert til kontakt med Kari eller Inge Betsy, som her fortsatt, å få tak i et sånn bilde med Anne på, og de da fikk Anne til å skrive da, kjære Trygve, takk for innsatsen, stå på Anne. Og på julaften, når jeg pakket opp det, det var sånn lykkefri, altså, det var det hele. Hvilket år kan dette ha vært? Nei, det må ha vært sånn rundt 94, rundt der, tenker jeg. Og så jeg hadde, det nesten som ikke tør å si det høyt, når jeg har sagt det høyt på TV, så kan vi si det her også. Men altså, jeg hadde da Anne på veggen, ikke Madonna, og det liksom sånn. Og det ble folk av meg også, tror jeg da. Men jeg har tenkt litt på at dere tre som ledere leder partiet i veldig sånn avgjørende faser. Anne med EU-kampen, og Åslaug, du med å være med å skape den første rødgrønne regjeringen. Det må jo også ha vært en utrolig krevende prosess. Ja, det var en utrolig nervepirrende periode. Ja. Og når vi gikk inn i landsmøtet i 2005, så følte jeg meg vel relativt rolig på at vi skulle ha landsmøte med oss for å få til en rødgrønne regjering. Men det banka litt. Og jeg husker de diskusjonene vi hadde rundt frokostbordet, Lars Peder og Liv Signe som her nå. Det var stor nervøsitet om dette faktisk kom til å gå bra. For dere hadde gjort en del forhåndsavtaler med Arbeiderpartiet og SV om viktige temaer. Det hadde vi, og det var helt nødvendig den gangen. Fordi at Senterpartiet hadde jo aldri samarbeidet med Arbeiderpartiet, heller SV tidligere. SV hadde jo aldri vært i regjering. Arbeiderpartiet hadde aldri vært i koalisjon med noe annet parti. Så dette var nytt for alle. Og ja, vi hadde avklart noen av de store tingene på forhånd, type EØS, NATO og skattenivå. Men det som jo gleder meg så utrolig nå, det er å se at ingen lenger stiller spørsmål ved det som den gangen ikke var opplagt, nemlig at vi skulle gå i samarbeid med Arbeiderpartiet. Godt folk, det var riktig i 2005, akkurat som det er riktig nå. For det er ikke noe tvil om, er det det? Nei, det var i fjor sommer, så fikk jeg ungdomsidolen mitt på kaffe på besøk. Vi har jo den kaffekoppstrategien, og så lurte Anne på om hun kom inn på en kopp kaffe. Og det var da, vi hadde jo vært lenge snakket om det her med samarbeid, men det var da setningen Senterparti-Arbeiderparti-basert regjering kom. Så det er det som er godt med å ha noen å ringe til. Mm. Sånn som Anne, for eksempel, da, og diskutere hva bør være strategien fremover, og det vi da kommer fremover når vi har diskutert i sentralstyret og landstyret og dag- og landsmøte, er at det er en Senterparti-Arbeiderparti-basert regjering, ja, som er best for landet vårt, og da er det godt å kunne ha noen sånne, jeg kan kalle det veteran, kan jeg? Ja, jeg tror det. Og ringe til oss og rådføre seg litt på veien nå, og det, så Anne var en god rådgiver i den prosessen, og da endte vi akkurat på samme sted som vi hadde trodd vi skulle ende. Men Anne, det er jo andre likheter også, for nå er Senterpartiet virkelig medvind på meningsmålingene, akkurat som det var rett før EU-avstemningen. Er det noe av samme stemningen i partiet? Ja, det er det jo. Altså, jeg har tenkt litt på det i dag, faktisk. Fordi at det er noe som er interessant i en analyse av det der, tror jeg. Og det er at vi før
Ja, jeg må nesten gå tilbake til 89. Altså, vi hadde regjeringsforhandlinger på Lysebu med Høyre og KrF. Og da gikk vi gjennom EØS-avtalen. Altså, da var Jon Dale og Kaci Kullmann Five fantastiske. Sånn, de stilte spørsmål og vi skrev krav til EØS-avtalen. Og det, det sa jo, ble jo regjeringsskiftet på det i 90, og da valgte vi også Arbeiderpartiet, men ikke i regjering, men mer sånn samarbeid utenfor. Og så det sånn, etter min mening, at EU-kampen, da insisterte vi liksom på at EU ikke noe enkel sak. Det et samfunnsspørsmål. Og egentlig ligger mye av den samfunnsanalysen som EU-spørsmålet bygger på, ligger i EØS-avtalen, ikke sant? Hele det økonomiske biten. Og så sa vi jo nei til det den gangen. Og så ser jeg nå at, for vi hadde en liten nedtur, det kan dere jo også lese litt om, i 1997, ikke sant? Da gikk vi opp og så gikk vi ned igjen. Men jeg, sånn det, og da prøvde vi å presentere et alternativ til Høyre og Arbeiderpartiet. Vi var nummer to på Stortinget, og vi prøvde det, og det liksom annerledeslandet, ikke sant? Hvor vi ikke hadde EØS-avtalen. Og det ville ikke folk ha, rett og slett. Der feilberegnet dere litt? Nei, jeg tror bare det, jeg tror ikke vi hadde trodd at det skulle gå. Men vi feilberegnet kanskje, vi trodde kanskje ikke nedturen skulle bli så stor. Nei, men folk ville ikke ha det, og velgerne klager ikke på, ikke sant? Nei. Men nå ser jeg liksom, kanskje det at de sakene som vi da prøvde å legge inn, det de samme sakene som nå med 20 år, med EØS-avtalen. Som basis i Norge, der nå konkretiseringen kommet. For eksempel faglige rettigheter, ikke sant? Som var faktisk et tema i 1994, jeg vet ikke om dere husker det. Jeg husker det veldig godt, for det ble sagt at ville ikke være noe fare med det. Nå det lovgivning i EU som bestemmer viktige fagforeningsspørsmål i Norge. Altså, og dette møter folk på den ene området etter andre. Så jeg synes det så interessant å se at det vi sa, EU-saken, det ingen enkel sak. Nei, det ikke det. Det var masse impact i den, og så har vi nå i 20 år sett konkretiseringen, og så møter vi på en måte en virkelighet nå, som en utvikling vi kjempet mot den gangen. Kanskje uten å forstå hvordan dette ville konkretiseres, så ser jeg egentlig at det folk kjenner partiet igjen. Og så har denne ledelsen, alle sammen i ledelsen, og de som har ledet partiet helt på 2000-tallet, at de har på en måte greid å fornye argumentasjon. Og når jeg hørte Trygve i går og Ola i dag, så det liksom, ja, det konkretisert det man nå kan kreve av for eksempel reformer i en ny regjering, som vil være et alternativ. Så jeg veldig optimistisk, og jeg tror faktisk at folk kjenner partiet på en måte som gjør at de ser at de trenger det partiet nå. Mm. Og det mange ting som rakner nå, som litt irreversible, og det alvorlig. Som for eksempel? Ja, for eksempel, ja, jeg tok toget hit, ikke sant? Og jeg tenker, hva gjør de nå med NSB? Mm. Det reversibelt? Neppe. Så det noe her som jeg synes egentlig utrolig viktig. Og nå ble jeg litt alvorlig, men... Ja, men det synes jeg absolutt. Ja. Det lov det også. Men. Ja. Det bare glede. Men ambisjonen, Trygve, må jo være at Senterpartiet igjen skal bli i hvert fall det nest største partiet. Ja. Vi har satt det så... Nei, men han skal jo... Han skal aldri være fornøyd, det vel det. Altså, som partileder så skal han aldri være fornøyd, men jeg synes vi gjorde et veldig ambisiøst mål når vi i 2015 sa at vi hadde som ambisjon å bli Norges tredje største parti. Ja. Og klarer vi det i høst, at vi blir en av Norges tre største partier, så vil det være en fantastisk seier. Ja. Og det tror jeg fullt mulig. Ja. Men vi tar ingen stemme for gitt, for det for stemmer en veldig, veldig stor tillitserklæring. Ja, det må du si. Alt det der må du si, det skjønner jeg. Men i bunn... inni deg, så tenker du... Ja, altså hvis vi klarer å bli et av Norges tre største partier i valget i høsten, så vil det være en lykkefølelse. Ja. Og så skal jeg legge på meg en dannelse når jeg går ut på scenen og takker. Vi har lært av andres feil.
Ja. Det er bra. Men så det, det som, en av de tingene som jeg har latt meg inspirere veldig mye av Anne, det det her med at politikk verdikamp. For at det veldig ofte i politiske debatter så blir det sånn kroner og øre, tiltaksplaner, det hører nesten som det et eller annet direktorat som skal legge fram en plan. Men det som jo politikken, det jo hvilken verdiretning det vi ønsker samfunnet. Og der mener jeg at Anne var veldig flink når hun var leder, og som har fått inspirert meg veldig til å løfte litt opp fra handlingsplanene. Og det tror jeg var noe av det vi ble dårlige på etter hvert når vi satt i regjering. At vi var sånn, ja, vi har jo gjort 350 millioner ditt og 50 millioner datt. Og du måtte gjøre politikken veldig teknisk. Men i bunn og grunn så jo politikk samfunnsretning og verdikamp. Og så blir den veldig fort sånn, vi har levert, eller vi har 1 milliard mer, og da tror jeg vi distanserer politikken veldig fra folk. Og, så og, da, og da kommer du lett til forsvar også, ikke sant? Jeg kan huske, jeg tror jeg hilser på deg et par ganger i Dagsnytt 18-studio. og da du var statsråd, så var det på en måte mye lettere å være meg, for det var lettere å få deg på defensiven. Så det var jo mye morsommere å intervjue deg når du var opposisjonspolitiker. Ja, det blir jo friere. Men jeg tror egentlig likevel at som statsråd så det, og som regjering nå, så bruker man veldig mye tid på å skryte av alt mulig ting. Ja. Jeg tror det så feil, for at politikk egentlig hele tiden framover hvilken samfunnsretning det du vil. Og det ingen kunst å si at den har bevilget 1 milliard mer til vei enn året før, for det har alle regjeringer gjort hvert eneste år de siste 20-30 år. Så det skjedde en revolusjon når Liv Signe overtok, da hadde det vært liksom veldig lavt. Så Liv Signe klarte å få et taktskifte, men etter det så har det vært sånn hele veien. Men og det tror folk bare faller av lasset. Og så blir det sånne politiske debatter der vi sier, nei, vi har 0,5 milliard mer i vårt alternative budsjett, og så det egentlig ganske uinteressant. Ja, nettopp. Og dette her, det må dere huske at han har sagt. Noen gjør opptak av det, for hvis du nå ender i en sånn posisjon, så kommer du til å bli konfrontert med nettopp dette. Ja, og det tror jeg litt bra at vi gjør også. Og så altså, tror jeg også det som jeg mistikker mye med den politiske debatten i Norge, at vi sier sånn, nesten gang, noen ganger så fremstiller politikk, sånn du skal, hvis du går inn i Kiwi, så får du levert den varen, går du på Rema 1000, får du levert den varen. Men politikk handler ikke om at vi skal levere den eller den varen, det handler om hvilket samfunn vi ønsker å ha. Og jeg tror det noe av grunnen på at vi også får et løft, for at det mange som ser at vi har en rett samfunnsanalyse, og så kommer det alle de konkrete tiltakene etterpå. Ja. Ja, og dette det jeg tenker at jeg blir så utrolig glad når jeg hører Trygve snakke om det. For jeg tenker at Senterpartiets styrke, det har jo vært at vi har stått for de samme verdiene, vel historisk sett, men i hvert fall vi kan snakke for oss selv, Anne, fra de tid og fram til nå. Og jeg tenker at de verdiene som du er så god til, som er så god til å snakke om, Trygve, altså de handler jo om nærheten. De handler om folkestyret. De handler om at folk må kunne ha mat der de bor, at de må ha arbeid der de bor. Og så, ting som for oss er så fundamentalt, og så glemmer vi kanskje noen ganger å snakke om det. Men det som for meg og nå, som jobber internasjonalt, så tenker jeg så ofte på i disse dager, at de samme verdiene, de jo akkurat de vi nå trenger globalt og internasjonalt. Altså hvis vi skal hindre en stor ny migrasjonsbølge til Europa, hvis vi skal greie å hindre at klimaendringene virkelig tar tak om oss, ja, så det akkurat de verdiene som vi må bygge på. Da må vi bygge på at folk kan leve sine gode liv lokalt, og noen må ta ansvar for å legge til rette for det. Senterpartiet gjør det nasjonalt, og vi skal søren meg også gjøre det internasjonalt. Og i regjering så kan vi gjøre nettopp det. Åsla Haga, du på rask vei inn i norsk politikk igjen, hører jeg. Jeg bor i Tyskland, jobber i Tyskland, eller det vil si jeg jobber globalt og har det kjempemorsomt i jobben jeg gjør. Med å ta vare på noe av en av verdens viktigste naturressurser, som ligger Senterpartiet veldig nær, nemlig mangfoldet av matplantene våre. Og det byggesteinene for fremtidens matproduksjon. Men ja, det jeg mente med å si at du kanskje var litt tilbake i politikken, Senterpartiet har vært flink til å rekruttere gode folk til lederstillinger, i motsetning til andre partier som ikke behøver å nevne navn på.
Og nå dere altså det partiet med desidert flest kvinner I toppledelsen. Det har det vært en bevisst strategi, eller det sånn at flinke jenter strømmer til dette partiet? Altså jeg, Per Olaf og Geir og jeg da, som de tre karer I stortingsgruppa, vi har sånne mentale samlinger innimellom. Nei. Hvordan skal vi klare oss nå? Nei da. Hvordan skal vi klare? Nei da, vi blir ikke overkjørt. Det et godt samarbeid. Men ja, hvis det blir det, så det med god grunn. Ja, det med god grunn. De snille med oss, altså. Nei, men altså, det jo fantastisk. Men vi har hatt veldig mye sterke kvinnelige ledere, da. Med de signende sider Anne Åsløg. Så vi har jo hatt profiler, og det har jo vært rekrutterende, tror jeg. Men vi har fortsatt en vei å gå mye lokalt, altså. Så selv om det veldig bra nå I stortingsgruppa, det veldig bra på førstekandidaten, og vi kommer til å få en veldig sånn fin sammensetning av en ny gruppe. Ja. Den kan bli ganske stor også, at det men altså det men lokalt så skal vi, det her skal vi ikke hvile for mye, for det hele tiden viktig at vi klarer å rekruttere inn bredt. Men nå snakker du som det litt sånn visjevars og litt tilfeldig, ja. Men jenter, det har vært en strategi å få inn andre kvinner, ikke sant? Jeg kan svare ja på det. Nei, jeg kan svare ja på det. Altså, jeg vokste opp med Gro Harlem Brundtland, og så hva det betydde. At Gro faktisk bare bestemte seg for at det skulle være 50% kvinner I regjering. Det bante vei. Det var fantastisk viktig for damer på den tida. Og jeg, når vi var I regjering, så var jeg helt bevisst på og rekruttere jenter, og hadde altså en fantastisk gjeng med jenter. Noen av dem sitter I salen her med Anne Beate og Guri og andre. Og jeg tenker at man må være bevisst på å rekruttere bredt, og det bør ikke bare handle om kvinner. Det kan jo hende vi kommer til at vi må oppfordre menn til å søke, det noe så. Men det handler jo også om at vi skal ha med oss mangfoldet I samfunnet. Og der har vi jo kanskje fortsatt en jobb å gjøre I Senterpartiet, med å sikre oss at vi ikke bare har en bra kjønnsbalanse, men at vi også får med oss de som har litt annen hudfarge og tenker litt annerledes, religiøst og kulturelt. Ja. Og Anne, akkurat det. Du, Anne, du må jo ha tenkt akkurat det samme I EU-tida frem til EU-valget også, for det var jo mye sterke kvinner da også. Ja, det var masse kvinner, sterke kvinner selvfølgelig, og jeg enig med det du presiserer nå, at det jo mangfold, altså vi jo, vi trenger jo mange slags folk inn, men selvfølgelig kvotering av kvinner og sånn helt naturlig og riktig, og jeg fikk jo lede likelønnskommisjonen, og det jo også altså, den økonomiske makten som ligger i det å ha lønnet arbeid, det jo viktig, og at man liksom på en måte passer på det. Så nå jeg litt skeptisk til et forslag jeg hørte om I sted, men jeg skal ikke bry meg. Du kan ikke si sånn og tro at jeg ikke blir nysgjerrig. Nei, altså jeg, nei. Ok, vi tar en avstemning. Får Anne lov å si hva hun kritisk til? Det der hersketeknikk. Ja, ja. Ja, snarere ja. Nei, altså jeg litt skeptisk til å øke fødselspengene så mye som jeg hørte I sted, fordi at det vil føre til at noen begynner å tenke på å være hjemme og produsere mange barn, og det fint å produsere barn, men jeg synes også dette med at alle voksne må ha en selvstendig økonomi. Dette noe dere skal votere over I morgen? Ja, det et forslag om å øke engangsstønaden med fødsel hvis du ikke har jobb. Ja, nettopp. Det en diskusjon. Ja. Og det alltid en veldig vanskelig diskusjon, men det viser jo politikkens dilemmaer. Fordi at de som har kjempet mest for å øke engangsstønaden, det handler jo nettopp også om barnefattigdom, løfte ulike grupper som ikke I arbeidslivet. Men sånn det jo politikken da. Ja. Det de avveiningene man må ta. Og det jo det. Nei, men det jo det landsmøtet man gjør I morgen. Men det som har vært en bevisst strategi for partiet de siste årene, det at vi skal få nye folk inn. Og den der medlemsveksten som vi har fått nå, det har vært veldig hardt arbeid, men det gir en helt annen kraft. Og det jo nettopp det med å rekruttere fra ulike lag, hardt ulike arbeid, folk. Hardt arbeid, du reiser rundt og drikker kaffe med folk. Ja. Hvor hardt det? Ja, det sant.
Jeg kan ikke si det når jeg kommer hjem, at det jo ikke en klassisk definisjon på hardt arbeid. Og så noe av det som har vært hyggeligst denne landsmøtet her, at jeg har fått et mye mer aktivt samepolitisk råd, og det utrolig bra. Og det jo alle de her små stegene som i sum skaper et bedre parti. Siden jeg ikke har vært her, hvor stor har medlemsveksten vært? Nei, i år har det vært litt over 1000 nye som meldte seg inn i år, og det veldig bra. Yes, det jo imponerende. Men for håpe at vi står... Men så er det at det var at vi hadde ganske lang tid hadde vi forsiktig medlemsnedgang. Og så har vi sammen klart å snu dette forsiktig medlemsoppgang. Ja. Og det gir en helt annen energi. Og så er det nettopp at politikk blir jo til i møte mellom mennesker, og da får man enda flere sånne møter. Jeg må snakke litt med dere, for dere tre av de mest profilerte politikere i Norge. Dere har sett bilder av dere som dere kanskje ikke hadde hatt lyst til skulle vært i avisen. Dere har sett karikaturtegninger, dere har liksom vært på forsiden hele tiden. Har det hendt at dere da har tenkt at, vet du, at dette er ikke verdt det? Jeg orker ikke flere karikaturtegninger av meg selv, eller jeg orker ikke flere bilder hvor jeg ser ut som en gammel kjæring. Og slei. Jeg mente jo ikke at hun ser ut som en gammel kjæring. Hun ser jo helt fantastisk ut, men alle vet hva bilder kan gjøre med folk. Ja, nei, det klart. Jeg kom til det punktet hvor jeg mente at det ikke var verdt det, en fase. Men i ettertid så har det jo bare vært et fantastisk privilegium, dels å få lede dette partiet. I det som for partiet var en ganske krevende tid. Altså opptakten mot 2005 var ikke så enkel. Vi satt i Stortinget i mindretall, og alle vinner gikk rett imot oss. Vi gleder oss nå over litt medvind også fra storsamfunnet. Men da tilbake på tidlig 2000-tall, ikke sant? Da var det EU-målinger på over 60% for, det var WTO-tida var i sin høytid, ikke sant? Det var, altså alt gikk på et vis imot oss, og vi satt i Stortinget og dinglet. Marit som parlamentarisk leder og jeg, men også i faser, ikke sant? Hvor du ikke har medvind og ting ser krevende ut, så er det mulig å utvikle ting og ny politikk. Og det var altså helt enestående morsomt å komme til 2005 og vinne valget. Jeg tror vi tapte opplagt velgere på at vi da valgte å skifte side i politikken. Men det er altså fryktelig morsomt nå å se at det ble rett. Og at vi har folk som nå har bygd på det vi gjorde den gangen. Og vi har et parti som står bak en linje som jeg mener er riktig. Og den er også riktig for landet, og den bygger på den lange historien. Å se at laget nå bare stiller opp for den linja, det er bare helt fantastisk. Og alt som har vært vondt og vanskelig, det glemmer vi, enten det er karikaturer eller dårlige bilder eller andre ting. Gjett om hun er klar for å flytte til Norge for en statsrådpost. Anne, du er vel den av dere som har vært mest utsatt for det som nesten var hets eller trakasserier, og som du også beskriver i boka di, Grønn politikk, rød klut. Ja, altså men det er så mange år siden, og det er noe med det, vi legger det bak oss, ikke men sant? Men har det blitt noe bedre for de som er aktive i dag? Jeg synes jeg har sett ganske tunge tak for noen av de som er her i dag, for å si det rett ut. Ja. Og jeg tenker at derfor er det så ekstra hyggelig å se at nå alle backer opp om hverandre. Det er liksom også når det går bra, så må dere huske på at dere er mer utsatt enn noen gang for angrep, også personangrep. Og da må dere bygge laget, snakke pent om hverandre, ta godt vare på hverandre, og ha en felles virkelighetsoppfatning, ikke sant? Og jeg tror det er mye lettere nå, nettopp fordi man har vært igjennom litt tunge tider. Så er man faktisk nå i samarbeidsspørsmålet, som har ridd dette partiet som en mare i alle år, så er man på en måte greid å definere seg som fastpunktet i samarbeidsspørsmålet. Altså Senterpartiet vokser, Senterpartiet skal i regjering, og Senterpartiet vil regjere sammen med Arbeiderpartiet. Og så får de andre forholde seg til det. Det er helt herlig også. Det må jeg si. Og Anne kan bli HMS-sjef.
Ja, men en god rådgiver. Nå det du som står i vinden og som får alle karikaturene og alle kommentarene og alt. Gjør det deg mer hardhuda, eller hender det at du litt hudløs og tenker ofte der den gjorde vondt? Jeg vil ta en liten historie fra forrige helg. Det med å ha et kjent ansikt. Passer det seg? Ja, det passer seg akkurat. Så jeg har tilpasset litt inn i hodet mitt nå, for jeg stod på... For det er faktisk fra et toalett, så sånn sett så... Åja. Var det at jeg spurte? Ja, for det var på herretoalettet, og der det en sånn anordning at menn kan stå av siden av hverandre. Og så kom det en mann av siden av meg, og jeg tenkte jeg skulle stå der i fred. Men da han sa... Så jeg stod sånn, det deg? Sånn, ja, det var det. Og så hadde han så mange politiske poeng å ta opp, og det sånn... Det var litt unaturlig greie for meg da, så det kan ikke anbefales, men, så det jo, men stort sett det veldig hyggelige og naturlige møter. Ja, men nå gjør Trygve det han best på, han svarer på noe helt annet enn det han spurte om. Jeg spurte om den der å se seg selv karikert i avisene, være, du kan ikke gå forbi en avisjåsk uten at det bildet av deg. Det handler nok litt om at vi i en, altså vi i FT. Jeg tar meg veldig lite nær av det. Nå det veldig hyggelig oppslag, og hvis det et dårlig oppslag, så det ikke så farlig. Og så har jeg vokst opp et hjem om en far som sagt, sånn, enten så går det eller så går det over. Og en lys grunntone. Så for eksempel så har det noen oppslag som jeg ikke liker så godt. Og det er ikke så gærent egentlig. Det som mest plagsomt for meg, hvis jeg føler at jeg har sagt noe som redd for at sårer andre. Og så det det med, også mest forsiktig med når jeg snakker med journalister, hvis jeg tror det kan såre andre. Og da får jeg det vondt og ubehagelig. Ja. Men sånn der at jeg har fått mage på tegninger, ikke har hår, har verdens største tenner, alt sånt. Ja, der har vi en likhet. Ja. Det er ganske lik. Det blir fort mye tenner til. Ja, det gjør det. Og latter har jo felles også. Sånn. Ikke sant? Men du vet, noe av det som jeg synes var mest krøkkete, altså det var jo, det var som regel, altså folk i Norge er jo eventyrlig hyggelige, også med sine politikere. Ja. Og det kunne jo være en stor fest å bare gå på Karl Johan eller gå på Ås på kaféen der liksom, og folk kommer og snakker og alt er strålende. Det som jeg synes var en plage, det var å gå i butikker og kjøpe undertøy. Når alle fulgte med. Hva kjøper han nå? Hvilken cup er det? Men det går alltid sånn å dra til utlandet. Ja, det gjør det. Det mye bra der. Jeg kan ikke konkurrere med dere i kjendisstatus, men det var på et tidspunkt hvor jeg også var litt kjent. Og da gikk jeg og handlet i butikken, og da sto det en dame, hun fulgte etter meg. Og så sa hun, du kjøper helmelk, ja. Du vet at det fungerer. Så det kan være så ymse. Men det litt tilbake til ideologien. Men det som det mest fantastiske med den politikerrollen. Jeg må bare si det. For det jo nettopp alle de her møtene med folk du har i hele landet. Det. Og det du blir veldig bortskjemt som når du partileder, jo hvordan folk stiller opp. Uansett hvor du kommer og når du kommer, så det jo alltid et opplegg. Og det som kjedelig, det at du alltid må avbryte det litt for tidlig, for du skal videre. Ja. Men det et enormt privilegium å bli så godt kjent på landet sitt, altså, som du blir den rollen her. Og måtte snakke med alle de folkene, vet du, jeg hadde ikke klart det. Men jeg kanskje ikke så glad i folk. Du er litt mer genert, Anne. Deg har det kostet litt mer å gjøre alle disse tingene. Ja, kanskje det egentlig. Ja. Ja. Men det som kjennetegner oss er vel også et veldig sterkt samfunnsengasjement. Ikke sant? Det som du snakker om verdier, altså vi holder jo ikke på med dette her for å på en måte markere oss selv eller sånn. Det altså en driver som går på samfunnsutvikling og menneskesyn. Så vi har et ansvar, vi har en mulighet, ikke sant? Jeg glemte i sted, jeg sier det nå, i 1990 i EU-kampen, så sa vi liksom, vi sa miljø, ja til folkestyre og ja til internasjonal solidaritet. Og det står som en påle, har gjort det alle disse årene, og det jo det det handler om. Og så har vi hatt muligheter, ikke sant? Og jeg sa i sted, alle dere tre snakker om politikk og om Senterpartiet med en nesten sånn forelsket lidenskap. Dere og da, bevegelsen, vet du. Det bevegelsen. Det røsla, som vi sier, det jeg mellom. Ja.
Men kan vi bare bruke 3 minutter helt på slutten på dette med ideologien? For jeg oppfatter i dag at Hanne Skartveit beskriver det ganske riktig i VG i dag. Hun sier at Senterpartiet har vært tro mot sin egen ideologi hele tiden. Har ikke vinglet, har ikke funnet nye, mer trendige kampsaker. Det partiets styrke? Ja. Ja. Da vi ferdig. Ja. Ja. Ja, det jeg helt sikker på. Det er partiets styrke, og vi har alltid stått sammen om det grunnleggende i politikken. Og da blir det sånn at hva du velger av regjeringsalternativer og så videre, det ikke det viktige. Altså, samarbeid i politikken på tvers av partigrenser, det blir alltid fornuftekteskap. Den type fornuft, den kan variere over tid. Men det som viktig... Hva sier du nå? Sier du at Senterpartiet ikke bør låse seg så veldig til et regjering bare med Arbeiderpartiet, eller hva sier du nå? Vel, jeg sier at historisk så har Senterpartiet samarbeidet mot Høyre. Man gjorde et valg i 2005, et valg som var riktig, objektivt sett, riktig. Hva fremtiden vil vise, det vet den jo ikke. Det viktige er å holde fast på de verdiene man står for, og være tro mot dem. Og jeg mener faktisk at det er det som gjør dette partiet utrolig sterkt og spennende. Og nå er det kult, som vi sa i stad, å stemme Senterpartiet. La det fortsette å være kult å stemme Senterpartiet. Vi er et kult parti, fordi vi står for noen grunnleggende kule verdier. Og det er evige verdier, inkludert, som man ser i dette rommet her, de fundamentalt grønne verdiene. Ja. Jeg synes dere bør utvikle en ryggmarksrefleks på at markedsliberalisme ikke er en bærekraftig bærebjelke for våre verdier, rett og slett. Ja, det var lite. Jeg tror at vi ligger der, og vi ligger riktig nå. Etter 1990, etter 2005, så det er riktig. Det er politisk riktig, og det er ikke basert på de folka eller de partinavna, men det er rett og slett basert på at vi er opptatt av rettferdig fordeling, av velferdsstat, av solidaritet, nasjonal, internasjonalt, miljø, og så videre, og så videre. Da må markedet få virke, men det må styres, rett og slett. Og det er jo... Og det er jo virkelig, Anne, en av de grunnleggende utfordringene nå. Altså, du så det allerede tidlig på 90-tallet. Men det er jo på et vis der vi nå ikke har svarene. Altså, hvordan kan vi greie å håndtere en globalisert økonomi som ikke har fordelingsmekanismer, mens nasjonale politikere blir dømt på nasjonal fordeling. Det nasjonale handlingsrommet blir mindre og mindre. Og hvis vi ikke greier å finne hvordan vi skal styre denne markedsliberalismen som Anne har snakket om i alle år, så fratar vi oss mulighetene til å gi folk de gode lokalsamfunnene. Så Trygve, derfor er det bare å få det lokale og det globale til å henge ihop, og det er virkelig den store utfordringen fremover. Jeg har tenkt å gi deg siste ordet, siden du tross alt er leder for dette partiet. Og det er en kjempekul leder, da. Ja. Nei, kul er jeg ikke. Men da kan jeg avslutte med noe jeg liker å avslutte med. Hvis dere ser for dere at dere har hatt Oscar Wergeland sitt maleri bak oss, altså Eidsvoll 1814. Det fine med det maleriet er jo at det er mange fine ting. Blant annet er det at Stortingets første president, Kristi, han snur seg. Og så ser den inn i vår tid. Og symbolikken for meg, det vil i hvert fall, jeg tror for mange andre også, er at de som satt der, nå har vi gjort jobben, og så nå er det deres jobb videre. Og nå skal dere forvalte den i 4 år når dere på Stortinget. Og sånn ser jeg også på jobben som partileder, at nå er jeg så heldig og skulle forvalte en arv, og så prøve å overlate partiet litt bedre stand enn det jeg overtok det. Og det, jeg tror det også for stemmer handler om troverdighet og tillit over tid. Og det som gir partiet troverdighet og tillit, det er jo verdiene, holdningene, standpunktene, og at folk ser at det er en linje over tid. Ikke at vi har skiftet standpunkt akkurat nå for at det er populært,
men for at vi mener det rett. Og da har vi også troverdige avsendere. Og hvis vi jobber sammen, så skal vi ha nye seier og mimre om noen år. Tusen takk skal dere ha. Kjære Åsle og Anne, dere aner ikke hvor mye Trygve og jeg har gledet oss til å ha dere her. Vi så takknemlige for at dere kom. Trygve og jeg og resten av ledelsen har gledet oss til det her. Ikke bare fordi at vi er litt sånn nerdete på kanskje særlig deg da, Anne. For det var liksom da vi meldte oss inn i Senterpartiet. Og Trygve hadde dette bildet på barnerommet. Jeg sprang rundt med den der grunnlovsparagraf 93-boka di, som en annen nerd, og var rett og slett litt rar. Men ikke sant, hva det har betydd for de tingene vi tok med oss inn i politikken, det helt ubetalelig. Og Trygve og vi andre i ledelsen også veldig opptatt av å se og ha røttene med oss. Og vi snakker ofte om det, de verdiene som var der med oss fra begynnelsen, fra oppstarten av partiet, og hvordan det nervesystemet i bevegelsen vår fortsatt. Og nettopp det at vi da kan sitte her og merke at det en kontinuitet, og at vi fører videre noe som sterke folk bak oss har ment lenge, det en utrolig styrke for partiet. Og vi skal ha vinger, men vi skal være veldig stolte av røttene våre. Så tusen takk for at dere kom. Og Anne, det har alltid vært en fryd å se deg grille Trygve i studio, men det var minst like hyggelig å ha en sånn sofaprat, så tusen takk til deg. Og hvis ikke det her var en perfekt oppladning til en hyggelig festmiddag, så vet ikke jeg. Det serveres en aperitif da klokken 19.30, middag starter klokken 20. Og helt til slutt, sentralstyret, det avfotografering her nå. Vi ses i kveld!